cachait ma boule, là, là. Oh, là. Er jeg ferdig snart? Ja, ja. Desto mer medisinsk kunnskap, desto mer legebesøk. Ja. Hei gutter, har dere ikke lyst til å bli med meg hjemme, eller? Nei, ikke faen. Det stemmer. Det er ord. Endelig fått pengene av på grunn av høvet. Så hva kan jeg gjøre når jeg døver? En alkoholiker drikker for å glemme, men glemmer aldri å drikke. Har du lyst til å bli med lengre? Det er noe bedre å våkne alene og vite at han alene enn å våkne sammen med noen og likevel være ensom. Ah, vi snakkes. Nei, fy faen. Få meg ut her. Arieskoppen min. Ja, takk for samleie. Samleie. Ja. Den som vil leve alene må enten være et dyr eller en gud.